Kanskje det var noe barnebøker der. Hva sa du til meg? Liker du Bach, Mochi? Liker du Bach?
Jeg kan få med meg 4 utstykkene, en sjokolade, og så en av disse havrekookier. Mochi. Bidu. Vil du ha noe å tygge på? Ja, kom an. Kom an, Mochi. Kom. Vent. Okay. Thank you.